og drept 7 mennesker, blant dem 3 barn. Politiet har ikke hørt fra mannen på mange timer, det forteller reporter Øyvind Nyborg i Toulouse. De har hele tiden gått forsiktig fram. De ønsket å ta med livet slik at han skulle overgi seg, legge alle kortene på bordet om drapene og bli stilt til forretten. Det de har gjort i natt, det er å sprenge seg inn en vegg i leiligheten for på den måten å, når det blir aktuelt, ta seg inn i leiligheten. Og de vil ikke da bruke hoveddøren fordi den frykter de at der kan det være lagt ut sprengladninger eller andre ting som kan sette politifolkene i alvorlig fare. I Mali sitter 3 representanter fra kirkens nødhjelp fast i hovedstaden Bamako, der soldater har gjort opprør. De militære har stormet presidentpalasset, og det er meldt om kraftig skyting. Situasjonen er dramatisk, sier Anne-Marie Helland, påtroppende generalsekretær i kirkens nødhjelp. SV-ledelsen tenker på valget i 2017 når partiet nå skifter ut statsråder. Det mener Anders Todal Jensen, professor i statsvitenskap ved NTNU i Trondheim. Erik Solheim og Tora Aasland går ut av regjeringen, mens Heikki Holmås, Inga Marte Thorkildsen og Bård Vegar Solhjell kommer inn, etter det NRK erfarer. Det er nok mange grunner til det, men jeg tror at ommøblering med tanke på valget i 2017, altså ikke i 2013, men i 2017, kanskje er det viktigste momentet. Situasjonen er jo den at 2 av 3 regjeringer i Vesteuropa taper valg nå, og det gjør jo at utsiktene for å vinne valget i 2013 er beskjedne. Og da må SV, og i og for seg hele regjeringen, begynne å tenke på valget i 2017. Og i 2017 så vil Erik Solheim for eksempel være en relativt tilårskommen herre, og kanskje ikke en mann for en ny ministerpost. Utenlandske eksperter hentes nå inn for at Hellas skal få det greske skattebetalere skylder staten. Det dreier seg om hele 446 milliarder kroner som ikke er betalt inn. 160 skatteeksperter fra andre EU-land skal hjelpe til med å drive inn pengene, skriver nyhetsbyrå Ritzau. Og hittil i vinter har 7 mennesker omkommet i snøskred i Norge. I fjor mistet 13 mennesker livet. Likevel kutter myndighetene penger til forskning på snøskred med 15%. Det skriver Teknisk Ukeblad. NRK Dagsnytt, Anne Skårseth. Du hører på NRK Alltid Nyheter. Programleder er Helge Jøssing. Og vi starter denne sendingen med situasjonen i Sør-Frankrike. Det er usikkert om den terrormistenkte mannen i Toulouse fortsatt er i live. Dette sier en fransk minister. Mannen er mistenkt for å ha skutt og drept 7 mennesker, blant dem 3 barn. Politiet har ikke hatt kontakt med mannen i løpet av natten, sier reporter Eivind Molde. Det har vært skyting, det har vært eksplosjoner, området er mørklagt, store mengder politi er fremleis på plass og beleirer dette huset i Toulouse. Det siste som har kommet nå i morgentimene er altså det du sa om at en fransk minister har uttalt, det er usikkert om mannen er i live. Det er da tydelig slik at politiet ikke har hatt kontakt med han i løpet av natta, slik at de vet ikke om han fremleis er i live. Ministeren har også uttalt at mannen har sagt han ønsker å dø med våpen i hand. Så det er det siste fra Toulouse. Ja, hva vil det si hvis den mistenkte nå er død? Det vil jo si at politiet ikke får gjort det de hadde som en viktig del av sin plan med denne aksjonen, nemlig å ta den tida som var nødvendig for å sikre seg at de fikk tatt han i livet, kunne stille han for retten, kunne finne ut mer om de motiver han hadde, og hvem han eventuelt samarbeidet med. Hva vet vi om den mistenkte? Han heter Mohammed Mera, han er 23 år gammel, han er av algerisk opphav. Han sier selv at han er tilhenger av terrornettverket Al-Qaida, og at han har handlet på oppdrag ifra terrornettverket i det han har gjort. Han sier også at han har vært på treningsleire i grenseområdet mellom Pakistan og Afghanistan. Så er utenriksmedarbeider Eivind Molde, han blir intervjuet av Hege Holm.
Det har kommet mange reaksjoner på at Erik Solheim nå trolig må forlate regjeringen. Bellona-leder Fredrik Hauge sier partiet nok kommer til å savne hans kompetanse som bistandsminister. KrF-leder Knut Arild Hareide sier SV nå gir en av sine mest erfarne statsråder sparken. Ja, jeg tenker at Erik Solheim er en kapasitet, så dersom SV velger å la Erik Solheim gå ut av regjeringen, så har de veldig god råd. Solheim har lang fartstid i partiet og var partileder i 10 år. Selv skal Solheim ha ønsket å fortsette som statsråd. Det kan jo være godt å få fornyet kanskje miljøpolitikken i Norge, men jeg må jo si at hans erfaring og kompetanse som bistandsminister er noe som jeg tror regjeringen kommer til å savne. Etter det NRK erfarer går disse tre inn i regjeringen. Ifølge Aftenposten tar Heikki Holmås trolig over utviklingsdepartementet, Inga Marte Thorkildsen blir ny barne- og likestillingsminister, og Bård Vegar Solhjell ny miljøminister. Jeg kjenner Bård Vegar Solhjell veldig godt. Han er en person som jeg har stor respekt for, og jeg tror han har alle muligheter for å gjøre en god jobb som miljøvernminister. Etter det NRK vet, går også Tora Aasland ut av regjeringen. Kristin Halvorsen overtar trolig hele kunnskapsdepartementet. Regjeringsendringene skjer i morgen. Sa reporter Elin Ellensborstøl. Politisk kommentator i NRK, Magnus Takvam, sier det er overraskende at Erik Solheim skal ut av regjeringen. Ja, det vil jeg si var overraskende. Men når Lysbakken har gjort det, så viser han jo et par ting. At han er en leder som kan ta tøffe beslutninger. Og når han da tok denne vanskelige beslutningen, så var nok hovedhensikten å få til punkt 1, et generasjonsskifte i SV, slik at SV-ledelsen med regjeringslaget i tillegg til han selv framstår som en ny yngre generasjon, pluss å få hele bredden med i partiet, nemlig også Heikki Holmås, som jo hadde en betydelig del av partiet bak seg da han konkurrerte med Lysbakken om posten som leder. Og det hadde ikke gått dersom man bare hadde hatt to ledige statsrådsposter. Så det er en serie forklaringer på dette. Alt tyder på at Bård Vegar Solhjell blir miljøvernminister. Er det overraskende? Kanskje litt. En del peker på at Bård Vegar Solhjell, han har blant annet bakgrunn fra utenrikspolitisk, NUPI, Norsk Utenrikspolitisk Institutt, og har kompetanse på det feltet som utviklingsministerjobben byr på, så mange hadde kanskje tippet han der. Men jeg tror at hovedårsaken her er at Bård Vegar Solhjell blir statsråd nummer én for SV i regjering på grunn av sin erfaring som statsråd, sitt arbeid tidligere på statsministerens kontor og så videre. Og da er det lite gunstig å reise jorda rundt hele tiden. Da må vedkommende være i Oslo veldig mye. Og hva betyr det å være statsråd nummer én? Det betyr at man er visestatsminister, og at man også da på vegne av SV sitter i det underutvalget som man beholder for den daglige beslutningsprosessen i regjeringssystemet med faste møter og så videre, mens vi jo vet at det er Lysbakken som sitter i dette nye partilederutvalget som tar de største og vanskeligste beslutningene som trenger politisk avklaring. Men SV trenger også en i dette underutvalget som fortsetter å virke, og da må han selvfølgelig være til stede og tilgjengelig veldig mye. Vi har også med oss professor i statsvitenskap ved NTNU, Anders Todal Jensen. Hvorfor tror du Lysbakken og SV gjør disse endringene akkurat nå? Det er nok mange grunner til det, men jeg tror at ommøblering med tanke på valget i 2017, altså ikke i 2013, men i 2017, kanskje er det viktigste momentet. Situasjonen er jo den at to av tre regjeringer i Vesteuropa taper valg nå, og det gjør jo at utsiktene for å vinne valget i 2013 er beskjedne. Og da må SV, og i og for seg hele regjeringen, begynne å tenke på valget i 2017. Og i 2017 så vil Erik Solheim for eksempel være en relativt tilårskommen herre, og kanskje ikke en mann for en ny ministerpost. Hvem av de to er du mest overrasket over som må forlate regjeringen?
Ja, både Solheim og Aasland har jo vært ansett som veldig dyktige fagstatsråder, men kanskje har de ikke vært vellykkede som SV-statsråder. Det er en nyanseforskjell i det. Aasland har vel bestyrt et felt.